Og hei sånn, folkens, hjertelig velkommen tilbake til en helt ny video. I denne videoen så skal jeg bare kort informere om at når dere ser videoen her, så er jeg full gang med et sånne sub-button på Twitch. Så ja, jeg kommer til da å linke Twitch-kanalen i beskrivelsen på videoen her. Eventuelt få den opp på skjermen. Jeg regner med at da jeg ser dere innom Subbaton-streamen på Twitch. Så ja, det var egentlig alt jeg ville si i denne videoen her, så takk for at dere så på.